is. How wonderful is my Savior's love for me. He took my sins and my sorrows and made them his fear. Programm der Tykansen in Hilsen. Her kommer en hilsen som høres sånn ut. Vi vil gratulere vår alles kjære, snille, gode, aller beste Berit Iversen, drivdann med dagen som var i går. Håper du hadde en flott dag. Ønsker deg en kjempefin mandag. Store voklem kommer fra Bibelgruppa. Så vi har funnet en sang her til Berit, og det Casting Crowns, Oh My Soul.
tried. Cause this is even now is breathing on your pride. And there will be dancing, there will be. På veggen er jo Radio 316 program der du kan sende inn hilsener. Mitt navn er Guri Jakobsen, og hilser til folk som har i bursdag. Og her en som har jubileum og blir 60 år, og det er Ole Henrik de Presten, og gratulerer så kjempe mye med dagen til deg. Gratulerer også til Anne. Parker, never. You, an impossible day of gratitude, but some. I'm never giving up on you.
Purple Wagon, Radio 13, sinds Programm Concern in Hillsnow. Sind som hører sånn. Jeg vil hilse til min kjære og koselige nabo Fie Tarang. Kose deg på Eiken og nyte oppholdet fra Annen og Oren Sang og Deigen og All Sons and Daughters med Power to Redeem.
know the future's worth the fight. Don't look to the left or right. Hey, yeah. L-O-V-E rolls off the tongue, but sometimes the pressure's not enough. Gotta dig a little, dig a little deeper. You gotta love with your life, like a fire burning strong, till the night is coming. Viser at hvert fjerde barn ikke får tilstrekkelig tilsyn. I over 70 kommuner er halvparten av fosterbarna uten tilsyn. Begrep uten at det oppdages. Mange går glipp av billigere plass hvert år. Lavtlønte kan se betaling for barnehage. Langt de fleste benytter seg av tilbudet. Nå nærmer fristen seg for nye søknader hvor 3, 4 og 5-åringer kan få gratis kjernetid i barnehagen om de i familier med lav inntekt. De fleste kommuner har frist 1. mars, som på torsdag. Etter 17 tror veidirektøren endelig på den nasjonale politikken. Den er null visjon i Norge. Og ja. Kriminalitet. Det